Storjungelen med dekksirkelen er et sted for henge, slenge, balanse, spenst, konsentrasjon og hvor en kan utføre akrobatisk kunst. Den er et sted som stimulerer til selvorganisering og samhandling mellom elever i ulik alder og med forskjellig mestringsnivå. Jungelen er sydd sammen av et flettverk av tauer, høye stolper, dragere og med et hav av forskjellige typer dekk. Turnbassenget er en spesiell sosial situasjon som består av svingstenger, skranker med høy og lav holme, herreskranker, ringer og trapes, alle plassert i sekskanter og på samme område.